Vi kan lage dagsrevy, og hvis du glad og sky, og litt knotet språk du har, gjør vi start. Nett på Chat Noir! Ja, det går bare, vi tar en gang til. Ja. Ja, velkommen hit ut til Lavekodden, hvor vi skal være med på åpningen av Tirsdag-Onsdag-senteret, Oslos nye kultursenter. Og åpningen vil bli foretatt av første konservatorius og første adaptor ved Oslo Folkekonservatoriet. Og det er Nils Olav Elg. Hans Olav Elg. Hans-Erik Olav Elg. Hans-Erik Olav Elg. Og åpningen vil bli foretatt om cirka 5 sekunder fra nå. Der er vi klare. Og på vegne av Folkekonservatoriet og Adaptorskolen i Oslo vil jeg på vegne av min kone og meg og mine barn, Tutti og Full, få lov til å erklære denne kulturveka for åpnet. Hva foregår her? Det må kanskje være der og der å være det, ja. Ja, kanskje. Ja. Det er, ja. Og nå har vi endelig fått åpnet kultursenteret, og nå befinner vi oss inne i kultursenteret, hvor vi har malerenes utstilling. Her er det maleren Victor Walter som har sin utstilling, og eller som han kaller seg som maler, Nils Olav Pettersen. Her holder han hus, og vi skal se noen av hans malerier. Og som vi ser, er det ganske fantastisk det han har fått til, og meget dyktig gjort må man vel nesten si at det er. Vi har også tid til å se litt på treseerne her inne. Og her befinner vi oss nå i avdelingen for treseerne og litt mer norsk tradisjonell kunst. Og her finner vi Torstein Bu. Og kan du fortelle scenen litt grann, hvordan du går frem? Ja, først så melder jeg meg på et sløydkurs da, og tar min muntlige sløydeksamen. Som der. Og så begynner jeg da etterpå å skjære i denne planken. Eller som vi treskjærere pleier å kalle det for planken. Da skjærer jeg helt ned og bruker kniven. Det høres jo meget interessant, Bu. Og ja, kan de vise oss noe, et eksempel på deres arbeid? Vi kan jo vise denne her som jeg nettopp er ferdig med. Den kjenner jeg igjen, det er Gaute. Det er Gaute, ja. Det er Gaute på skiet som kommer nedover Storfjellet på fulle ski nedover her. Sånn at han kommer i full fart, Gaute. Han var jo litt av en skiløp. Ja. Vi takker Torstein Bu for hans velvillige bisettelse, og vi går da inn i neste avdeling her, ja, hvor vi har litt plass til poetene. Han kommer ikke så langt oppe som jeg forklarte, så han kommer herfra nedover på skien. Vi takker Bu igjen. Og her inne befinner vi oss nå i avdelingen hvor poetene holder til. Og her i dag har vi faktisk en mann som gjerne vil holde seg anonym, og det er Ragnvald Ravn. Hvorfor vil du holde deg anonym? Det er på grunn av et dikt som jeg har skrevet som kanskje vil støte min mor. Er diktet for hardt for TV? Det tror jeg ikke vi kan prøve. Kom igjen. Jeg ser ut som en stor, fet mann. Kroppen er som fylt med vann, og stikker du en finger i meg, jeg er akkurat som en liten deig. Flesket over beltet henger, jeg er så bred at jeg må bruke 4 senger. Men om alle kaller meg for tjukken, kaller mor meg lille kose. Kosegutten, ja. Takk, vi takker da for Ravn, og takk for oss her ute. Farvel. I kveld vil fjernsynet presentere sin nye kriminalserie Spor i sanden, skrevet av John Packis. Tilrettelagt på fjernsyn ved Øyvind Jonsen og Henning Rivedal. Instruktør Gunnar Grimstad. I en av hovedrollene møter vi Per Arne Hansen, som i sitt glimrende spill skaper en uhyggelig spenning. Så kan du se hva når taget til Kapstad går. En annen sentral rolle har Per Åge Hansen, og her ser vi ham med et av seriens mest dramatiske høydepunkter.
er ikke sagt at du ikke får sitte på do og røyke. Vi håper at denne serien som vi blir sendt over hele landet vil samle familien rundt fjernsynsapparatene. 10 sekunder til opptak. Velkommen, velkommen til Grav og spør. Problemer som du har kan du få svar på i dette programmet. Programmet med kjekk programleder. To mindre kjekke har vi i panelet vårt her i dag. Det er høyesterettsadvokat Åge Smith-Ferr og doktor Med Jur Balsam. Velkommen. Og de skal svare så godt de kan på problemer fra deres seere. Så har du noe å spørre om. Har du problemer, kjære seer? Vær så god, bare grav og spør. Hallo, ja, og de er... Hallo? Hallo, og de vil vite? Hallo? Hallo, ja, og de vil vite? Hallo? Hallo, hallo. De vil vite, sier jeg. Hallo? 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 Hallo, ja. Jeg har problemer med forbindelsen. Han har problemer med forbindelsen. Åge Smith-Ferr, høyesterettsadvokat, kan de svare på dette? Ja. Takk skal de ha, og vi ønsker dem lykke til videre med problemene. Hallo, ja. Hallo, og det er, ja. Ja, hallo? Hallo, ja? Er det ikke Grav og spør da? Er det dere spørsmål? Nei. Nei, kom igjen med spørsmål. Ja, du skjønner, jeg har så forferdelige problemer med kviser. Jeg har prøvd alt mulig. Det er å si helt tilder og dieter. Ja. Men det samme hva jeg gjør, så får jeg ikke en eneste kvise. Nei, ikke en eneste kvise. Doktor Med Jur Balsam, this is your problem. Mitt problem? Jeg har da vel ingen kviser. Fantastisk! Ja, har de noe å spørre om? Har de problemer? Skriv deres telefonnummer på deres adressebok og send det inn til oss i Grav og spør. Og dermed sier vi takk for oss med tone til The Three Kazoos! Ja, så er det dagsmøte og går. Ja, jeg er en liten tur ut i dag og kikker på hver fint vær. Å, oh, ja, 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 visst er det vel da. Ja. Oh. I Norge har man mange forskjellige dialekter. Dette byr ofte på problemer. Sørlendinger forstår ikke hva nordlendinger sier, mens derimot vestlendingene godt forstår hva østlendingene sier. Dette hjelper imidlertid ikke stort siden østlendingene ikke forstår hva vestlendingene sier til nordlendingene. For å minske på slike dialektmisforståelser starter TV i dag en serie som heter Lær andres dialekter å kjenne. Og neste program her heter Lær andres dialekter å kjenne. Ja. Forstod de hva denne mannen sa? Hvis ikke, bør de følge med i vår nye serie Lær andres dialekter å kjenne. Professor Darbak, er dialektene våre så forskjellige at vi har problemer med å forstå hverandre? Jeg tror det kan være en bra kabel-løsebent, tenker jeg. Jeg tror det. Hva? Det er kravet vårt. Inne eller
Og så sa han i luka, vet du, så sa han, sikte, hvor er det, sa han? Ja. Nei, jeg vet ikke, sa jeg, men de sa i TV i går at det skulle være bedre å være sikte. Og så var det han som kom inn på parfymeriet, da, vet du, og skulle ha deodorant. Ja. Så sier dama, skal jeg pakke den inn, sier da? Nei, jeg tar den under armen, sier han. Og så var det han som dro på hytta, han syntes den var så kjempetung. Er det deg som har med? Nei, vent litt, skal jeg ta den danske, en dansk tryllekunst da, som jeg har tatt? Du, vent da. Jo, den er kjempe. Hva skal jeg skje da? Det er jo bare tull det her, da. Det er... Få ut han da. Kåre Kagge! Ja, velkommen til På Sparken. I På Sparken i kveld skal vi ta for oss det okkulte. Vi skal stifte bekjennskap med mennesker som påstår at de er i besittelse av overnaturlige emner, som for eksempel synskhet, telepati, panolopi, prygelknabe, mosing av egg og antotikas. Hvis det er noen av seerne som er interessert eller ringer inn og spør oss om noe, så kan de ringe dette nummeret her. Sånn. Den første vi skal hilse på i dag er ungdomsagronom Åge Smith-Ferr. Åge Smith-Ferr, du påstår at du ved hjelp av en ønskekvist kan lokalisere tannråte eller dentalsykdommer. Stemmer dette? Kan vi få se et eksempel? Ja. Da må jeg ha sognekvisten min her. Sognekvisten, ja. Og litt konsentrasjon. Mm. Han konsentrerer seg voldsomt. Tannråten er... Vibrerer, se. Nå da. Nå. Takk skal du ha, Ferr. Vi har fått inn en telefon, og vi går da over fra Åge Smith-Ferr til hans far. Og hans... Ja, jeg er synsk. Bevares, hvordan kunne du... Ja, du er synsk. Selvfølgelig er du synsk. Hans, vi har fått inn en telefon fra en dame i Mo i Rana. Og hun lurer på hvor øredobben hennes... Ja, den ligger nedi. Jeg kan se en slags trakt, en hvit trakt. Ja. Og oppe på toppen av trakten er det en slags rund, svart sak. Svart sak. Nederst er det noe illeluktende brunt nå. Et øyeblikk. Vi har fått beskjed om at damen har funnet øredobben sin nederst i toalettet, hans far. Og det var jo fantastisk. Bevar meg vel, det er vi synsk. Vi har fått en telefon til, hører jeg, og det er fra en mann i Arendal. En mann med to ben i Arendal, som har mistet brillene sine i sin reiseveske. Nå lurer han på hvor brillene kan befinne seg. Ja, det er et litt vanskelig problem. Da må jeg ha inn en medhjelperske. Nå vel. Mystika. Bevar meg vel, er dette Mystika? Kan de legge opp det? Ja, jeg ser altså dette... Hva er dette for noe tøys dette her da? Det er jo ingen... Bare få vekk det, jeg ser ingen til her. Takk skal de ha, hans far. Takk skal de ha. Vi sier takk til hans far. Musikk